mine damer og herrer. For en uke siden så var dette et tomrom. Nå har det blitt et teaterrom à la Universal Studios. Velkommen i teatret. Det nye teatret. Det nye teatret. En produksjonstid som ville ha gått over et år komprimert ned på en måned. Og det første vi fikk var en idé. Vi laget 17. mai-forestilling, og den skal het Nede med flagget til topps. Vi ante ikke mer. Så vi har bare kastet opp en hel høv med baller, og så har vi invitert inn en hel høv med kompetente folk da, på alle mulige sett og vis, til å bare bli med på dette vanvittige løftet. Det er galskap fra A til Å. Det er rett og slett en enorm produksjon for å streames en gang live. Nede med flagget til topps er en musikalkomedie som tar utgangspunkt i en ordfører som skal holde tale til folket sitt. Hvorfor med hjelpen? Hun smiler seg så blid og folkelig, og spesielt på 17. mai. Og ordføreren kjenner seg maktesløs. Og hva er en ordfører uten ord? Det blir fort bare fører, og det vil ingen være. Jeg mangler ord! Jeg mangler ord! Folk hungrer jo etter å jobbe, men har vært i en stillstand nå så lenge. Og spesielt kulturbransjen, der det har vært så lite som har skjedd, selvfølgelig med unntak av mange flotte strømmer og konserter og sånn, så har det vært veldig lite å gjøre for både teknikere, lysdesignere og ikke minst skuespillere. Så det at vi er i gang med en sinnssykt kalde dugnadsprosjekt, men på lønn, har vært supertilfredsstillende. Å herregud, hvor artig søtt!